Hi and welcome to a new video. First, I would like to ask everyone who believes in what I do and think it's great to go and vote for me in the Norwegian YouTube Awards that are going to be on TV on the 15th of February. Please go to the link that I'm putting below in the description and add me in the category Lifestyle Channel. This is where you add all special interests and hobbies and channels that are just focused on one subject, which is Norwegian. Type Norwegian teacher and then you should be able to find Norwegian teacher Korean XE in the drop-down menu. Thank you very much for your support. Then the rest of this video is going to be in Norwegian and I'm going to have Norwegian subtitles. This was asked on my Facebook page and I got a huge response on people that actually need this feature. If YouTube allows me to add two separate subtitles, I will also add an English one. So this will not be the case for all my videos, only once a month or something, so I can reach the advanced Norwegian learners as well. So, hei! I dag det helg. Jeg lager denne videoen på en søndag, selv om den går live på tirsdag. Det kommet masse snø. Vi fått 20 centimeter med snø denne helgen. Veiene veldig glatte, og bilene må kjøre sakte. Tidligere i juleferien var det helt ned i 16 minusgrader. Det var dritkaldt. Jeg har hatt 2 uker juleferie, fra 19. desember til 5. januar, med 2 dagers hjemmekontor i løpet av den ferien. Det var deilig. Vi har vært hos svigermor og feiret jul, og hadde romjulen i Sverige, hvor mine foreldre eier et torp. Det var bra. Det var veldig bra. Men nå har jeg begynt på jobb igjen. Og det også bra. Jeg lagde snømann i ferien. Bildet. Det kom snø i Sverige også. Men etter nyttårsaften så regnet alt bort. Og det var nesten som vår. Det var alt jeg hadde å fortelle. Så får du ha et veldig godt nyttår. Og prøv å ikke bryte nyttårsforsettene dine. Lykke til!